gonna let Vi måste tillbaka! Get me! Get me! Det er ikke uvanlig at jeg våkner av lydene fra Finland. Det har jeg gjort så mange ganger. Men ikke sånn som nå. De må ligge stille. Den gangen her. De på Ullevål sykehus. Er annerledes. De har hatt et stygt fall. De har hjernerystelse.